Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal vi lage det jeg liker å kalle mini-smørbrød, mini-sandwich. Det er bare en sånn idé jeg og Pia kom opp med etter at vi fant sånne små, runde, svarte brødskiver i Sverige. Så vi bare, hva kan vi bruke dem til? Jo, en mat på lørdag-video. Så det har vi gjort nå. Vi skal lage tre forskjellige i dag. Det er tre med ganske forskjellig fyll. Og det er bra, for variasjon, det er flott. Men det første vi trenger er jo da brødskivene. Vi trenger da Party Rounds Pumpernickel, eller ja, det er det det heter i hvert fall. Den fant vi i Sverige. Ellers så kan du ta et svart brød som du liker godt, og så kan du bruke da en mindre rund form enn det her, og bare trykke ut dine egne små runde. Bruk en pepperkakeform eller noe sånt nå. For våre tre varianter så trenger du hardkokte egg, så har vi litt sweet chili saus, mayonnaise, og så trenger du bare et par cherrytomater til pynt. Så har vi en bruschetta variant hvor du trenger tomat, hvitløk, tørka basilikum, olivenolje eller annen olje, og balsamicoeddik. Til den siste varianten så trenger du krepsehaler eller reker, finhakka rødløk og pepper. Og så skader det jo ikke å ha et litt fancy fat man kan putte dem på etterpå. Da skal vi begynne å lage eggekremen, eller hva jeg skal kalle det. Jeg har som sagt hardkokte egg, som vi da deler på midten, og så skraper vi ut bare eggeplomma. Eggevitta tar vi vare på til en senere anledning, kan vi spise til frokost eller noe. Jeg endte opp med å bruke tre egg til det her. Skal du ha det her til et selskap, eller det skal være litt mange av dem, så må man selvfølgelig bruke en del egg. Men vi skal ikke lage så mange. Så jeg bare knuser dem med en gaffel sånn, og så skal vi begynne å blande inn majonesen. Jeg bruker lett majones, og tar bare litt av gangen. Jeg endte opp med ca. 1 spiseskje med lett majones. Nå skal vi ha oppi litt sweet chili saus. Derfor så tar jeg ikke noe mer majones oppi nå, fordi at da gir chilisausen også litt grann, hva skal jeg si, flytende eller sånne ting. Så blander vi inn det. Av sweet chilisausen så brukte jeg ca. 1 teskje. Der kan du regulere utifra hvor sterkt du vil ha det. Og så bare litt grann pepper. Jeg har nå puttet eggekremen min i en sånn liten ziplock-bag fra IKEA, som jeg skal bruke som sprøytepose. Så da har vi bare presset det ned i det ene hjørnet her. Så hadde jeg en saks. Så bare klipper vi av et lite hjørne her. Og så sprøyter vi dette på litt sånn fancy, schmancy. Og så, som pynt, så bare har jeg skjært en cherrytomat i skiver, og bare legger en tomatskive på hver og en av dem. Hvis du har lyst på litt mer krydder i det her, så hadde gressløk sikkert vært kjempegodt. Du kan kanskje spare gressløken til slutt og strø litt på toppen som pynt, eller du kan blande det inn i eggekremen. Men da har vi i hvert fall vår første lille sandwich. Variant nummer to var da bruschetta smørbrødet vårt. Det er veldig enkelt, det er bare til å røre sammen litt ingredienser. Her har jeg en stor tomat som jeg har finhakket. Når den hadde stått i bollen litt, så helte jeg også av tomatsafta som kommer og samler seg i bånd. Her har jeg 2 fedd finhakket hvitløk. Jeg vet ikke om jeg kommer til å trenge alt sammen, men vi bare strør litt over her. Kommer an på om du liker mye hvitløk eller ikke. Da endte jeg opp med å bruke ca. 1 fedd hvitløk, og så litt basilikum, litt olje, og så bare samler vi det på brødskivene våre. Som pynt så drypper jeg på bare litt balsamicoeddik.
Hvis du har fersk basilikum, så kan du også legge et basilikumblad på hver av brødskivene. Og det var variant nummer to. Da er vi klare for tredje og siste variant, og det er en krepsehale variant. Jeg har nå en boks med krepsehaler her, som jeg bare har tatt av vannet på. Og de skal vi hakke opp i mindre biter. Her er det ikke noe sånn at bitene skal være like eller noe sånt. Du bare kjører kniven gjennom krepsehalene, så man får hakket opp litt grann. Hvis du synes det er enklere, så flipp bare på og hold på tuppen, og så bare kjører du over. Oppi samme krepshalene så tar jeg da litt grann finhakka rød løk. Det var vanskelig å si. På forhånd så hadde jeg skjært opp en halv liten rød løk, men jeg tror ikke jeg kommer til å trenge å bruke alt med tanke på hvor mye krepshaler jeg bruker. Jeg drysser også litt grann sitron over. Ja, jeg bruker sitron fra en flaske. Hvis du vil ha litt ekstra krydder i den her, så kan man også bruke litt dill, eller så kan man ta litt pepper, sånn som jeg gjør. Eller hvis du vil ha litt styrke på det, så kan du ta litt chili oppi her. Da er mini-sandwichene våre ferdig, og det står på det fancy fatet. Jeg ble veldig fornøyd med de her. De her skal nå noteres opp, sånn at hvis Pia og jeg noen gang får gitt ut en kokebok, så skal de her med. Så, ja, nå er jeg veldig spent egentlig, så jeg tenkte jeg skulle smake på en sånn med en sånn eggekrem. Bare for at den så egentlig best ut. Jeg ser også nå at nå får jeg ikke til å sette ned det fatet her, men jeg kan legge fra meg den. Det var dagens mat på lørdag video. Send oss bilder hvis dere lager noen av de her. Vi vil gjerne se. Tusen takk for at dere så på. Lik denne videoen her hvis dere liker matlagingsvideoer. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver dag, og vi vlogger hver dag. Så det er mye å følge med på. Tusen takk for at du så på. Ha en kjempefin helg, og så snakkes vi i morgen. Ha det!